har inntil nå skrevet 43.297 takkebrev. Egenhendig. Han skriver 24 timer i døgnet. Selv når han seiler, skriver han takkebrev. Vår aktive monark. Han har igjen noe sånt som 4 millioner kort. Og det kommer, det kommer. Men i mellomtiden har vår folkekjære monark bedt om å få fremføre en personlig hilsen. Og takk. Som alltid smilende og opplagt. Hans Majestet Kongen! Norske mann i hus og hytte, der vår far til flyte kan, i vårt dyre fedre land. La meg takke alle mann. Jeg har aldri hørt så mange rope leve kongen vår. Ha til meg da gitt som bare fylte år. Ja, hun spurte hun Beatrix fra Hagen, er det Holmenkollsen da nå i dag? Men da svarte Håkon Magnus som en ordentlig liten ramp, nei, det er Vålerenga som har hjemmekamp. Da det dundret i vei fra Akershus, sa prins Bertil i festens glade rus, er det russerne eller revolusjon, eller bom, bom, Båhus bataljon. Vi hadde startet alt om morgenen med en stortingsdelegasjon, så kom 14 lofotfiskere, en bondemann fra Son. Det var brudepar i bunader som nettopp var blitt gift, og så kom han Albert Nordengen med fortenna på stift. Det var morgenmarne her, gratulerer der, og jeg hilste og jeg skålte både her og både der. 5 på 11, sa han Grønvold, vi må dra til Fornebu, for nå lander dronning Mora snart i lakserøde sko. Hun har vinket helt fra London, fra hun gikk ombord i SAS, for hun vinker automatisk når hun får en vindusplass. Det er vink, vink her, det er nikk, nikk der. Det er hatter med morelle, plomme, rips og stikkelsbær. Ja, det jeg tenker på de hattene hennes, da må jeg le. Det er litt av en dame. Dame for sin hatt for å skrive om et gammelt ordspråk. Så kom Silvia fra Småland, susilu og susilu. Og fra Danmark kom Margrethe gitt med 46 sko. Det var Flemming, det var Viggo, det var grever tett i tett, og en prinsefan fra Tyskland som jeg aldri hadde sett. Toppen av det hele, det var middagen på Akershus, der Bratteli drakk Donald brus. Det var både fugl og fisk, vanilje, is og kjøtt og flesk. Og Gerhardsen kom frem og gratulerte og var så slesk. Og det var taler av hver eneste fylkesmann, og alle reiste seg og sa at det går ikke an å være 80 år og sprek som en gyngehest. Da svarte jeg at jeg er vant til en liten fest. Ja, jeg fikk jo en mengde pussy telegrammer da. Jeg husker særlig et som gikk på rim. Hurra, kjære Olav, snart lyder gongongen, til høsten står Hanna og jeg på balkongen. Hilsen Stein Ørnhøy. Ja, jeg tenker på Kvamme på balkongen, da må jeg le. Da blir vel han Pål Steigan hoffsjef da. Jeg synes jeg ser dem rulle opp fra Stortingets høytidelige åpning i en 1958-modell Moskvitsj.
Det er liksom noe av gnisten som går tapt. Det er noen gang mer fest over en admiralsuniform enn et lilla strikkeskjerf. Verden blir skiftet ut med streikevaktene fra jern og metall. Jeg synes jeg ser vaktskiftet med Torbjørn Berntsen. Men det som gledet meg aller mest, og som rørte et gammelt seilhjerte, var alle gavene som strømmet inn fra syd og nord, fra Jan Mayen og de drivende garn. Og det var gaver her, og det var gaver der, og det var Silvia i stadig nye klær. Det var fru Haraldsen og Ferne Jakobsen og Erling Lorentzen som er min neste venn. Han kom fra Rio, ja, og danset cha-cha-cha, og alle barnebarna ropte hipp hurra. Når man er 80 år, og det er sol og vår, på julekvelden, da skal alle være glad. Sikret oss noen av høydepunktene fra jubileumsfestlighetene sist sommer. Vi går nå direkte inn på nachspiel etter fyrverkeriet, her i et celebert arkivopptak. Kurfyrst Arthur av Øvre Potsdam. Direkte fra Clarence House, hennes britiske majestet, dronningmoren. The Queen Mother. Hennes majestet, dronning Silvia av hjemme og allers. Norsk teaters grand old man, Per Aabel. Kjære deres majestet, jeg er jo faktisk et år yngre enn jeg er. For et år siden på denne tiden så gjestet jeg ned i Danmark. Det var hos noen deilige, skjønne, søte, fortryllende, varme, bedårende mennesker der nede. Det var dronning Ingrid og søte Silvia var der, og fortryllende Beatrix, dessverre uten Klaus. Og disse ville da at jeg skulle komme der ned for å lese Sommerfuglen. Og den hadde jeg da tenkt å ta her i dag. Så fant sommerfuglen ingen. Den hadde nemlig lett for lenge, og det er det man ikke må, deres majestet. Derfor sier jeg bare gratulerer fra hjertet, fra gamle Per. Appelsin, grepp, høy, så gjerne. Kongen fra Børetoppen, så fulg, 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 så fulg,
mann som bor på Karl Johan. Hei, hei, den syvende himmel, gi meg.